Yes, da Filmnytt nok en gang tilbake, og vi har ganske saftig line-up her i dag, med kinopanel, streamingpanel og litt annet moro. Roy Mattsson har en annen lek på gang som ikke jeg vet noe om enda. Så det er alltid veldig spennende når Roy har en lek på gang som ikke vi andre vet noe ting om. Velkommen til dere gutta, Emanuel Dreyer, leder av MCU og ny NRK-kjendis. Ja, det var det da. Jo, takk. Og selvmeste popstjerna, eller rockestjerna, eller jeg vet ikke helt hva slags stjerne er det du Remi? Jeg er en stjerne i det uendelige hav av mikroskopiske atomer som beveger seg Ok, Roy, rundt meg. velkommen til Roy Madsson. Du er Roy. Jeg er en gammel TV2-stjerne, hvis det hjelper. Det er bedre enn NRK i mine øyne, da. Jeg synes NRK ofte har alt for lav produksjonsnivå til å ta det seriøst. Men det er nå bare meg, da. Ok, og vi slenger oss rett inn her i dag. Vi gidder ikke å liksom danse rundt grøt for mye. Vi kaster oss inn i kinopanel, hvor vi skal snakke om Thunderbolts, som nå ikke heter Thunderbolts lenger. Den heter nå nemlig The New Avengers, så det er jo en spoiler, da. Så det skulle jeg kanskje sagt før jeg sa det her, men nå har filmen vært ute en stund, og da er det den offisielle tittelen, så vi kan nesten ikke regne det som en spoiler lenger. Og vi kommer da til å ha ordentlig spoilersnakk om den, så vær forberedt på det. Filmen har vært ute en liten stund nå. Tenker du at det er passende å bare sende deg over til deg, Remi, siden du er vår faste leder av kinopanel? Yes, og da, som du nevnte her, Sindre, så skal vi da gå gjennom 3 filmer i dag. Begynner da med Thunderbolts Asterisk, eller som vi nå heretter vil kalle den, The New Avengers. Siden det er tross alt filmen alle vi 4 har sett, så da kan vi bare begynne med å spørre Emanuel, sto denne til forventningene, eller hva tenker du? Jeg synes denne her sto til forventningene, og vel så det. Altså, konseptet med The Thunderbolts, nå har ikke jeg så veldig kjennskap til Thunderbolts fra før av, fra noen tegneserier eller noe sånt, men så vidt jeg har forstått, så er denne her line-upen av Thunderbolts ganske unik for MCU. Det er ikke nødvendigvis den line-upen som en har sett i tegneseriene før, men folk utifra hva jeg har hørt, så har man jo trukket paralleller til at dette her skal være noe i samme gata som The Suicide Squad. Ja, jeg kan se parallellene til det, men jeg vil jo ikke allikevel si at det er helt sammenlignbart, fordi at dette er en helt annen type karakter og en helt annen type lag. Og jeg synes at dette her sto veldig til forventningene. Dette her at de dykket ned i psyken på disse karakterene. At du fikk liksom se hvordan de sliter med den ballasten av de handlingene de har begått tidligere. Det synes jeg gjorde karakterene veldig mye mer relaterbare, mye mer menneskelige. Og det gjorde at jeg fikk automatisk en mye større connection til disse karakterene enn det jeg kanskje hadde forventet at jeg skulle få. Jeg synes at det var en fin balanse på det seriøse og humoren. Og så synes jeg fargebruken var spot on, altså bruken av farger i måten dette ble filmet. Bra cinematografi, bra kule stunts, kule fights. Og så var det veldig deilig å kunne liksom oppleve at denne filmen her var akkurat som sin forgjenger Captain America-filmen, at denne her er ordentlig connecta til det større bildet i MCU. Det som jeg synes har vært
alltid bra med Marvel sine filmer, er det at de har vært veldig gode på casting av karakterer. Det var veldig mange som jeg synes virkelig var gode karakterer og gode skuespillere. De fleste vil nok kanskje trekke frem Florence Pugh som Jelena Belova, holdt jeg på å si, som MVP-en i denne filmen her. Og jeg er sånn 99% enig i det. For min del så synes jeg Wyatt Russell som John Walker, eller US Agent, holdt jeg på å si. Jeg synes det var min favorittkarakter fra filmen. Måten han spilte han på, og måten han fremsto på, gjorde at jeg likte han automatisk veldig mye bedre enn det jeg gjorde i Falcon and the Winter Soldier. Så alt i alt en god opplevelse. Kanskje jeg er litt preget av at jeg så den i Norges beste kinosal, men jeg ender på 10 av 10 på denne filmen her. Au. Da har Emanuel også gått inn i klubben av oss som i 2025 har gitt en film 10 av 10. Det har vært Vi har meg som du i 2025? Ja, jeg har jeg har ikke omtalt den i Filmnytt fordi at jeg så den etter vi hadde hatt kinopanel, men Bonhoeffer har jeg gitt 10 av 10. Så Ja. ja. Men de i alle fall noe mer i kinopanelet. På kinopanelet så har både meg og deg nå gjort det. Ja. Roy, du var ikke like entusiastisk som Emanuel, men du likte den pretty damn good, eller hva? Ja, altså, tingen min, sant, er at du skal på flisespikkeri, men det kommer et punkt da, i filmen hvor man får se, om man skal kalle det fantasier eller minner fra et tidligere liv. Og da får du se veldig mye av en karakter og ingenting av de andre. Og jeg synes bare at det ble litt rushet. Jeg skulle gjerne likt å sett hva de andre gikk gjennom i tillegg. Det er den 1 av 10. Resten er for meg perfeksjon. Og jeg vil tørre å påstå at dette her er den første Marvel-filmen som virkelig har gått i Marvel-modell i den form av at det Marvel-tegneseriene alltid var så god på, det var at de så hva som skjedde i samfunnet, og så bearbeidet de det inn i tegneseriene. Vi lever i en tid hvor den mentale helsen har stupt i folkesammenheng. Så at de da lager en film som handler om paranoia, det handler om å ikke føle seg bra nok. Det handler om å snakke om alle feil man har gjort, og ikke se lyset i seg selv. Jeg tror det er veldig mange som kommer til å sitte i en kinosal og se denne filmen, og kjenne seg igjen på en måte som de ikke er klar for. Så der synes jeg at Marvel har truffet spikeren midt på hodet. Så vil jeg også bare si, for jeg hørte sammenligning om Suicide Squad og Thunderbolts. Jeg vil si at den største forskjellen på disse to lagene er jo at Thunderbolts vil hjelpe. Suicide Squad blir tvunget til det. Så den motivasjonen der vil jeg si er den største forskjellen på disse to lagene. Ja. Og min store MVP i denne filmen, som ikke ble nevnt av Emanuel da, men du har Louis Pullman, som da Bob. Og jeg har aldri sett en mer knokkefyr, sånn rent mentalt sett, i en superheltfilm, og han spiller rollen fabelaktig. For de som kjenner Sentry fra tegneseriene, så kan man jo ofte kalle han for en løs kanon, for du vet ikke hvilke side han våkner opp med, sant? Og jeg følte den usikkerheten, den ustabiliteten i Louis Pullman sin framførelse. Det var helt fabelaktig. Yes, og da går du den en 9 av 10 der.
var ikke like entusiastisk som Roy, men jeg var ganske close. Jeg har gitt den en 8,9. Så jeg vet, mine gripes med filmen da, ligger litt i, jeg synes, hva var det formulert til meg? Jeg synes The Void var en interessant karakter, men en svak skurk. Jeg sitter igjen med følelsen av at det var en litt billig løsning, og at hvorfor skal det være en stor skurk hvis de bare kan gjøre dette om igjen og om igjen og om igjen? Det blir på en måte, jeg føler stakesene falt veldig på måten skurken var utformet. Og for det første så det er jo ingen som dør uansett. De kommer bare inn i sitt eget helvete om igjen, helt til Jelena gidder å godsnakke litt med Bob. Da er alle ute igjen. Da er det akkurat ingenting har skjedd. Sant? Det plagde meg litt. Og så det er en spesiell scene som plagde meg litt, og det er der hvor inni hodet til Bob så fanger liksom The Void alle sammen med møbler eller rør eller sånn type ting. Og så later vi som at Ghost ikke bare kan face seg gjennom det. Og det synes jeg ble litt sånn, det er hennes ene kraft, people, come on. Hun kan jo bare face seg gjennom alt sammen, og likevel så later vi som om hun ikke kan det. For så, i samme scenen så får også Jelena en sånn littynn tråd her, så gjør at hun liksom ikke skal kunne klare å snakke eller reach out til Bob. Men akkurat når hun trenger å komme seg ut, så klarer Red Guardian å løfte fram det som fanger hun, og da bare bryr det ikke oss med den tråden. Da er ikke den der lenger, på en måte. Det sanne små ting plagde meg litt, at det var litt lite konsekvent. Men for utenom det, så var det her en kjempegøy film, og han tok opp viktig tema og alt sånn. Og jeg synes jo at Louis Pullman sin portrayal av Bob er det beste skuespillet som har vært i en MCU-film til dags dato. Jeg tror ikke jeg kommer på noe skuespill i en MCU-film som jeg synes har vært bedre skuespilt enn det. Og jeg vil jo si en annen, hva er det vi kan si, MVP til denne filmen. Alle de komiske timingene kommer til Red Guardian i denne filmen. Han gjør en veldig god jobb, og jeg synes han leverer så mye bra komikk. Og jeg synes han klarer å gjøre en balanse ut av at det ikke skulle blitt for mørkt, på en måte. Han klarer å komme litt med lyset inn i en ellers så deprimerende og mørk film. Så jeg vil gitt han min en MVP da. Så jeg har gitt den 8,9. Sindre? Yes. Altså det viktigste poengtere igjen da for nye serier, at jeg er jo mer kresen på den her 1-10-skalaen enn alle andre mennesker i hele verden. Så det skal mye mer til for meg å komme opp på en 9 og sånne ting da. Så ta det med betraktning her, liksom. Men uansett så tror jeg nok ikke at jeg er helt der oppe med dere på den her, selv om vi bruker skalaen annerledes. Og hovedgrunnen til det er at for meg så har filmen en stor svakhet, som er en svakhet som ofte er i andre MCU-filmer for min del, spesielt enkelte sånne filmer, at jeg synes at storyen i for stor grad er forutsigbar og enkel, og jeg har sett alle bitsa før. Jeg hadde liksom alltid rett på, altså jeg følte alltid hva som kom til å skje. Det var veldig få overraskelser i filmen for meg, og det var liksom når Bob dukker opp første gang, og du hadde introdusert han litt, og gjerne hadde liksom koblet sammen hvem er disse karakterene, hva er det jeg har sett i traileren, og så videre. Så fra det punktet, så var det akkurat som at hjernen min visste nesten alle bitsa som kom i filmen fra det punktet. Men jeg ble litt overrasket over at de tok den der inn i sinne greia på slutten. Det likte jeg veldig godt, fordi det er ikke sånn typisk sånn MCU Final Battle, veldig standard ting. Men fortsatt det som skjer inni der var veldig enkelt og liksom ikke noe overraskende. Sånn at det er liksom den store tingen for meg, at det som kunne hevet opplevelsen var mer
uforutsigbarhet og litt mer kompleksitet i enkelte deler av filmen. Men når det er sagt, det at en film er enkel og full av det man på en måte kan kalle klisjeer og sånne ting, det betyr ikke at ikke det funker, ikke sant? Og det gjør den filmen her utøver de beatsa den har så bra og så kult at jeg blir jo dratt inn i det. Og jeg er helt enig i så performancene er knall hele veien, og Sentry slash Bob, det er en karakter du bare blir emosjonelt dratt inn i, liksom. Og jeg synes, som Roy også sier, at det de gjør her med å sette lys på mental helse, og dette med samhold, og det og at man ikke skal trenge å føle seg så alene og sånn, det er veldig verdifullt, da. Og det at den klarer å gjøre det såpass bra i seg selv, gjør at jeg automatisk kan liksom ikke gi filmen noe særlig lavere når den har en sånn ting som den gjør så bra, og så er det selvfølgelig kul action, kule karakterer og sånne ting. Men det her kunne vært en helt på toppen MCU-film for meg, og liksom oppe på topp 5 kanskje, hvis storyen hadde hatt litt mere kompleksitet og uforutsigbarhet med seg. Men jeg tror det er liksom nok emosjonell dragkraft der til at det kanskje havner på topp 10 for meg hvis jeg skal sette meg ned og skru sammen en liste, eller i hvert fall i nærheten av det, da. Så 7,5 til Thunderbolts eller New Avengers for min del, det er jo bra til meg å være, fordi jeg har aldri gitt en MCU-film over 8 av 10, faktisk. Nå kan vi si at filmen sin samlede score til The New Avengers faller faktisk på en 8,9, så jeg var ganske spot on der. Jeg er gjennomsnittlig alle dere. Men jeg synes Roy har hatt en kommentar lenge. Jeg bare ville at alle skulle få si sin mening før Roy kom med kommentaren sin. Ja, det er ikke meningen å kommentere på andre sine tanker og sånn, men jeg bare tenker at det her med at Sentry da er såpass uforutsigbar som man er sånn rent mentalt sett, så gjenspeiler det litt i Void. Så når du sier at de kan bare gjøre dette her hver gang, og så fungerer det, er litt som å si ja, men Avengers klarte å stoppe Hulken en gang, så da klarer de det hver gang han får et anfall. Jeg tror ikke at det er så lett som å si at de klarte det en gang, da vil det funke hver gang. Jeg tror at de kommer til å spare han til en sånn Red Alert siste utvei-knapp videre i Avengers-filmene, siden det er så uforutsigbart hva som skjer hvis Void kommer ut. Ja, det skal sies også at jeg snakket om Lisa, hun andre som er med i A Group of Remarkable People, om det her, at det jeg skulle likt å se gående videre, jeg synes det var litt sånn billig utvei i denne filmen, litt sånn Superman 1, men hvis jeg ser Bob igjen, og det ikke funker nå, og de plutselig ikke har en løsning lenger, så synes jeg det er interessant. Det skulle jeg likt å se. Og så må de bare utfordre seg selv kreativt. Hvordan kan vi fikse det på en annen måte, sant? Det tror jeg hadde vært kult. Men nå er ikke The New Avengers den eneste filmen som ble sett i forrige uke. For både Emanuel og Roy har jo sett filmen Warfare. Så Emanuel, hva syntes du om den filmen? Jo, det var jo en spesiell opplevelse, vil jeg si, fordi at dette her er jo en film av Alex Garland basert på en sann historie, eller ikke sann historie, men det er jo en sann historie, men det er basert på minnene til noen amerikanske soldater under Irak-krigen, holdt jeg på å si, og en spesifikk situasjon. Og dette her er jo ikke veldig drevet av story, det er mer drevet av situasjonen, og det føles veldig, veldig realistisk, og det føles ubehagelig,
Og jeg synes at dette her veldig, veldig bra gjennomført. Men samtidig så må jeg jo si at jeg ble jo kanskje også litt skuffa, ikke fordi at det nødvendigvis Jo, jeg hadde jo litt forhåpninger til den, fordi at en del YouTubere og sånn som jeg følger, og sånn som har lagt ut anmeldelser av denne filmen her, som jeg har vært veldig enig med tidligere, har sagt liksom at det har vært årets beste film. Det syns jeg ikke det var. Men det er bare basert på min egen preferanse at dette her Jeg skulle gjerne hatt denne filmen litt mer drevet av story, for dette her ga meg liksom ikke så mye mer annet enn at jeg kan anerkjenne at dette her var veldig bra gjennomført. Jeg synes starten var 10 av 10 med Call on Me av Erik Prytz, og se den musikkvideoen igjen. Det er kjempehyggelig det. Men alt i alt så ender jeg på 7 av 10 på denne her, fordi jeg anerkjenner at dette her er en bra film, som kanskje ikke er for meg, men jeg er helt overbevist om at veldig mange som er glad i realistiske krigsfilmer kanskje fort vil få denne her som en ny favorittfilm. Yes. Roy, du har også sett denne filmen. Likte du den like godt? Ja, nå har jeg holdt hånden oppe siden før vi begynte å snakke om det, så jeg legger inn bare en liten ting nå til Thunderbolts før jeg begynner å snakke om Warfare, og det er at de nå har navngitt den New Avengers. I Norge så har han hatt premiere i 5 dager. I resten av verden så har han hatt premiere en drøy uke. Litt for tidlig å bytte det navnet, synes jeg. Jeg bare vil legge den ut der. Men i forhold til Warfare, grunnen for at du ikke kan få det mer storybasert, og at det må være situasjonsbasert på den måten som man er jo at det her er en film som er filmet i real time. Altså, fra du starter, altså, fra situasjonen begynner til situasjonen slutter, så er 1 minutt i filmen, det er 1 minutt i den virkelige verden, sant? Da er det bare vanskelig å så legge inn en god historie rundt det, og at det samtidig skal være basert på sanne minner av de som var der. Så prosjektet, for hva prosjektet er, så mener jeg at det er mesterlig gjennomført. Jeg synes at det var noe som jeg kom ut av kinosalen, og da ringte jeg, og da sa jeg til Remi at det som jeg trakk mest ut av som sånn, om man skal kalle det Oscar-verdig eller hva, men lyden var helt ekstremt bra i denne filmen. Du kjente smellet, du kjente skuddene i setet på den lydmixingen som var. Nå har jo du en del ganske gode skuespillere i denne filmen. Du har Joseph Quinn, du har han som spiller her, Adam Warlock, han er med i denne filmen. Du har Daniel fra Daredevil-serien, han er med i denne filmen. Og jeg synes at alle spiller rollene sine bra. Det er veldig realistisk. Og til dels så er make-upen såpass bra på de her skadene som skjer, at det er litt ubehagelig å sitte og se på, rett og slett. Jeg tror at du skal være over gjennomsnittlig krigsinteressert for å sitte denne her på i stuen din en lørdagskveld. Men for det han var, så synes jeg at han var veldig bra, men så klart, da når det er at situasjonen skjer i real time, så blir det også veldig store kontraster i når det er mye action, til da når det er mye stille. Og de stille scenene følte jeg varte forever. Så det er derfor han får 8 av 10 av meg, for den pacingen var ikke alltid så bra som jeg hadde håpet at han skulle være. Men utenom det så som et innblikk
i hvordan det å være så soldat, amerikansk soldat i et krigsland, så var han innertier, men jeg gir han 8 av 10. Yes, og da har vi altså Filmnytt sin samlede score på den blir det altså en 7,5. Men da, Roy, for du har tatt en hat-trick denne uken. Du har nemlig sett 3 filmer. Kajara, hva syntes du om den? Kajara og Inka-riket hemmelighet, eller hva kan det? Jeg sa jo i forrige episode, før jeg gikk inn, at det minner jo veldig om Mulan. Bare i en annen Kultur. kultur, ja. Og jeg vil si at første akten det. Første akten jo at hun blir med på denne konkurransen om å bli Inka-keiseren sin nye budbringer som en gutt. Og hun vinner det, og når de finner ut at hun en jente, så sender de hun i fengsel. Så kommer akt 2, som at Inka-keiseren blir syk, og han sier selv at den eneste som kan klare å finne motgiften i tide, det hun. Og da reiser hun ut på det oppdraget. Tredje akten jo når man finner ut at wait for it, han eneste som ser kjip ut i hele filmen, viser seg å være the bad guy. Og da det på en måte Kajara mot hun, og han har teamet opp med sånn spanske, hva man skal si, sånn de som reiser rundt på den tiden og tar alt de finner gull og sånn. Og problemet at etter den kampen, så står de overfor han slemmingen, kaller han forræder, så flyr det en fugl forbi, og der filmen ferdig. Så for meg så har ikke denne filmen en slutt. Det var bare sånn, hvordan kan vi avslutte midt i filmen og si at dette en slutt? Jo, vi lar en fugl fly forbi. Det veldig barnefilm i den form av at hvis du mente at Thunderbolts ikke hadde noe surprises, så vent til du ser Kajara. For der skjønner du alt. I løpet av de første 10 minuttene, så har du har skjønt hvem the bad guy du har skjønt at hun kommer til både å vinne konkurransen, hun kommer til å klare å finne denne motgiften og alt det der. Det veldig åpenbart alt som skjer i denne filmen. Og så synes jeg ikke at animasjonen var sånn sinnssykt innovativ eller spennende. Så derfor så ender jeg på en 5 av 10 av den, som sånn, det var en film, men det absolutt ikke noe jeg kommer til å se om igjen, og det ikke sånn at jeg kommer til å anbefale den til noen heller. Sånn, med mindre du en barnefamilie som har sett alle andre barnefamilier som går på kino, da kan du se denne. Jeg henger meg litt på der, Roy. Jeg også synes det var en ganske sånn midt på treet-film. Jeg har gitt den en 5 av 10 i går, så den lander jo på en filmskap på 5 av 10 da. Det litt av det jeg sleit med han, var det at jeg synes han bare føltes litt sånn halvhjertet ut. Han føltes ikke som en film som hadde lyst å bevise seg som en god film. Han føltes bare som en film som burde blitt gjort litt bedre, hvis han skulle vært noe imponerende på en måte. Han har storyen til å kunne bli gjort bedre, for å si det sånn. Men så har de på en måte det føles som at de som har laget den har tenkt, ja, dette nå bare en barnefilm. La oss bare hive noe sammen, på en måte. Jeg enig i Roy sin assessment av at den slutter litt sånn, i et lite sånn what the fuck-øyeblikk. Dette her alt? Og så skal det sies at vi kommer jo til et punkt hvor hun har liksom funnet denne her motgiften til keiseren, og hun har hjulpet keiseren igjen, og så sitter jeg og tenker, hæ? Det her jo der storyen ferdig.
nå er vi ferdig med eventyret. Men så kommer det sånn type en halvtime til, med story etter det, så får det til å føles som, det er ikke én film, det er 1,5. Og vi fikk ikke siste halvdel på den andre eventyret som er med der. Så jeg føler at kanskje de skulle kjent besøkstiden sin, holdt seg til bare første del av storyen, og heller gitt dem litt flere lag. I stedet for at det føltes litt halvveis gjort med flere forskjellige greier. Det vil da si at disse 3 filmene sin gjennomsnitt, så vil denne filmuken få 7,1, som gjør at gjennomsnittet vårt fortsatt ligger på 7,1 som gjennomsnittlig score av filmåret 2025. Og med det så vil jeg takke deg for at du har sett eller hørt på ukens kinopanel. Og hvis du var uenig eller enig, så kommenter gjerne og fortell oss hva du likte å se på kino denne uken.